Synes du verdensrommet er spennende? Og liker du eksperimenter? Jeg er PK, og i forestillingen min skal jeg vise deg fantastiske bilder og fortelle om det jeg synes er mest spennende om verdensrommet. Vi skal ha konkurranser, det blir raketter og selvfølgelig flammer, og sannelig tror jeg at det kommer til å bli et Big Bang også. Eller flere. Vi må jo ha litt eksperimenter. Og kanskje får vi besøk fra en annen planet. Så det er bare å kjøpe billett. Velkommen til PK Rocker Verdensrommet.